Vi står overfor en utfordrende, men superspennende prosjekt i AS Roma. Fra nå av kan dere kalle meg Juan Mourinho. Jeg er José Mourinho. Velkommen skal du være til et lite sideprosjekt, jeg kan kalle det for. Vi skal være José Mourinho, vi skal være Roma. Jeg skal gjøre mitt aller beste med ikke overredigere prosjektet her, og prøve å hvertfall klare minimum 15 minutter per episode. I denne karrieren her så vi overfor tre hovedmål som vi må klare for å få en ny kontrakt til neste sesong. Jeg kommer tilbake til deg. Det eneste jeg egentlig bare krever fra deg, er at du lener deg tilbake, ser hele videoen. Legg igjen 15 likes. Kom igjen, boys. Vi kverker like-targets på karrieremodus-videoene våre. Og hvis jeg faktisk klarer å holde ord med å holde det her low-key redigert, så kanskje jeg klarer å redigere en ny episode til i morgen allerede. Men i så fall flekk på bjella slik at du har varslinger på alt sammen, så går ikke glipp av en jack shit. Way back all days, Mourinho gikk i dress. Nå er det boblejakka på, i kombi med joggebukse. Legendarisk 3 minutter euro, strict. Skudd av landslagstilbud, og nice-vinduet er åpent, og ikke noen financial takeover. Så datoen har blitt 1. juli, vi er inne den første dagen her i Roma-karrieren vår, og nå skal jeg vise dere de tre tingene som vi må faktisk klare for å klare for fornyelse av kontrakten til Mourinho her. For det her, mine boys, er kravene. Vi skal klare topp 5 i Serie A. Det føler jeg vi absolutt kan klare. Det føler jeg ikke har vært mye strengere, faktisk. Deretter kommer vi på spillerlogistikken. Vi har fått krav at vi kun kan signere totalt 6 spillere gjennom 2 overgangsrunder. Hvordan i all verden skal vi løse det? Og samtidig må vi minimum signere en spiller over 30 år. Så jeg vet at dere er veldig glad til å sende meg masse talenter og sånt, men vi må faktisk ha en spiller som er minimum over 30 år. Hvordan løser vi det? Kommenter! Og til slutt her, så er det akademi. Vi må utvikle 2 spillere opp til A-laget. Og om jeg må spesifisere det mer, i hvert fall gi dem oppimot 240. 40 minutter spilletid. Wow, det er litt mye det. Ok. Er det overkommelig krav? Ja, kanskje. Topp 5 i Serie A. Jeg føler ikke det er noe vanskelig. Men NB, du må alltid lese det med liten skrift i en kontrakt. Fordi i liten rød skrift står det NB. Johans har kun lov til å spille maks 12 kamper gjennom hele sesongen. Så det betyr at vi må quicksimme det meste her. Howdy. For dere goats som har tatt på bjellenotifikasjonen på alt sammen, de får jo vite om alt jeg legger ut på fellesskapsfanen. Gjør det. Fordi jeg har hentet ut en del kommentarer. Vi skal se på de kommentarene deres forslag av spillere. Fordi det er ekstra viktig at vi gjør det riktig nå. Vi har 63 millioner euro, og husk til 6 signeringer. Om vi skal fordele det på 3 i sommer og 3 i vinter, jeg stiller meg opp for diskusjon. Så spørsmålet er jo om vi skal spille 3-4-2-1, som er den standardformasjonen som ble først lagt inn her. Jeg føler at elveren i sin helhet ikke er så forbannet halvgæren, altså. Ryktene sier at denne mannen her, Saniolo, er veldig god og har et bra potensial. For all del, Tammy Abraham, han kan bli megaviktig for oss. Vi har vært heldige nå, vi har jo fått inn en Paulo Dybala, som er den beste spilleren på laget vårt. Så her leser jeg et rykter om at denne mannen her, Karstorpen og Mourinho, de er ikke supergode venner i virkeligheten. Derav da er jo muligheten om vi potensielt skal kjøre Selik eller Solbakken. For vi har jo Ola Solbakken, boys. 76 rate har han blitt nå. Det er vel det, imponerende. Kapteinen, boys. Sjekk statsa, boys. Alt er over 70. Findiff så kommer vi jo til å bygge opp Weakfoot og skillmovesa til Abraham. Spinazzola er hel ved. Og så stopper han det også. Han er ganske bra. Ibanez, Smalling, Mancini. Bra keeper. Jeg ser jo her at det er flere spillere som vi kan kvitte oss litt med, da. For eksempel spillere som Shomorodurov, og det er fordi jeg tenker til å ut av landet hans. El Sharavi kan vi kitte oss med, for vi har Solbakken. Ære være Ola. Vi har en klasse backup-spiss i Belotti. Minaldum er lånt inn fra Paris Saint-Germain. Angående hvem vi skal kvitte oss med her, der må jeg få vite litt kommentarer. Kanskje derfor ikke få lastet opp episode 2 av Roma-karrieren allerede i morgen, for jeg trenger å lese deres kommentarer. Det gamefacet Ola, det var litt som på 6:30. Så vi må være forsiktige med han her, Nicolo Saniolo. Det her er kar, ass, boys. Han kommer til å bli god, jeg har gjort. Det som er litt kjært med Belotti her, er at han har 120.000 euro i uka. Det er mye coins holdt opp å si. Eldor Shomodurov, 27 år, så det er ikke så mye å hente der, så jeg tenker egentlig vi kan legge ut han på salg også. Han her må vi passe på å ikke miste. Ibanez kan bli god, 23 år, 80 overall. Zalewski, han kan bli også veldig god. Hippera, let's go training. Så ok, første overgangsriktene har begynt å flurere. Marash Kumbuya har fått et 2-årig lånetilbud fra Monza, det aksepterer vi. Samtidig har jeg fått 2 bud her på El Sharavi, et fra Hellas Verona på 11,5. Og mer ting skjer. Madi Kamara, bud fra Al-Hilal. Og her kommer budet på Eldor Shomodurov. Det er fra USA og Dallas. Enjoy, bro. På de 6 signeringene vi kan gjøre på denne sesongen her, så er det greit i hvert fall å, ja, hva skal man si, ha spillere som er verdt penger. Sorry, boys. Det er ikke en video uten at det blir litt Sigma her, du vet det. Denne Eldor Shomodurov, han tiltrekker seg interesse fra Amerika. Enda et nytt bud her nå fra Amerika. Philadelphia Union. Jeg aksepterer det nå. Og så et bud her på Spinazzola fra Inter. Det kan du bare drite og dra i. Spinazzola er og forblir en forbannet viktig spiller. Jeg selger ikke Spinazzola til Inter. Ja, 29 år. Han er ikke for fremtiden. Men jeg trenger han her for å klare topp 5 i år. 100%. Dette hadde jeg ikke sett for meg, ass. El Sharavi is going away. Mourinho, du har på deg ytterjakke inne, man.
Ciao, El Shaarawy. Ciao! Blir å møte El Shaarawy i Serie A. Hellas Verona. Få fadere med A! Chilleren! Og Marrakesh. Kumbuya stikker til Monza et år. Og Madi Kamara, han vil ikke til Al Hilal. Alright. Med de salgene der har vi 77 millioner euro. Og enda til gode med én signering inn. Er det sånn her vi kommer til å spille in-game? 3-4-2-1. Hvis dere har andre forslag, la meg vite det. ASAP Rocky. Shmurodov-duden, han sa nei til USA-tilbudene, begge to. Tottenham. Walker Peters. Har ikke han spilt der før? Hele Amerika gira for Shmurodov, da! Colorado Rapids! Let's go, lads! Og LAFC! Rafa til Lazio. Nå er det på tide at vi signerer spillere her. Jeg har gått gjennom alle kommentarene på dere geiter som har vært med og kommentert på fellesskapsinnlegget vi la inn. Som sagt, dere som har tatt på bjella på alt, dere er goats. Er du en goat? Sibir, Jeremy Pino, Timbe, Fratesi, Varela og Xavi Simons. Zalewski, som allerede er i rommet, har bra potensial, by the way. Got you. By the way, så har man å ta vare på hva de skal gjøre. Sanjola har også bra potensial. Og så er det jo en nordmann i Roma, da. Det er Ola. Så man må prøve å få frem han. I will do, bro. Selv om han har spilt for Molde. Bodø-Glimt. Hvis det hadde vært noen fra Molde der, så hadde jeg ikke... Da hadde jeg kastet han på dør. Rosenborg! Ok, så er vi en veldig fin høyreving. Kan være en fin reservespiller for to sesonger, og så kan han spille i startelveren. Det er han her, du mener, så er han på utlån til Troyer. Så trenger du en ny keeper for Patricio, 34 år. Ok, interessant. Med Schlier skal vi bruke én av seks signeringer på en keeper nå. Jeg er litt uenig der. Og så kom det med Modric. Ja, han er signert for Chelsea nå, og han blir ikke billig. Noen meldte Trossard. Han er signert for Arsenal. Nothing to do. Flere av dere har meldt Wilfried Zaha. Det er tydeligvis en spiller som har blitt linket inn i real life også. Det som er forbannet av skiperen er at han er 29 år. Det vil bety at han ikke er 30 år. Mange av dere også har lyst til at vi henter Andreas Kjeldrup. Jæveren er 5-star skills. Han er 18 år. Han er nordmann. Han har høyt potensial. Jeg tror han er sånn 85 eller 86 potensial. Men dessverre så har spilleren akkurat joinet, så vi får ikke gjort en jack shit. Det som eventuelt er en spiller da, som vi kan gjøre den der spillelogistikk-greia med 30 år-greia, er jo Eden Hazard. Han er 31 år. Noen har altså kommentert han som at vi skal gjenforene Hazard og Mourinho. Jeg føler den bra. Problemet er at jeg har 30 millioner euro, tydeligvis. Forbannet høy lønn, da. Jeg er jævlig spent på å lese kommentarene deres på den spilleren over 30 år vi skal hente. I am Robin kommer blant annet med Moise Keane. Han får vi ikke gjort stort med nå, for han er på lån. Og noen som meldte Mitrovic. Ja, det er Bisha, ass. Backup-spiss. Etter Shmurodov og ryker. Ja, Belotti, da. Selvfølgelig ikke, det er så lurt. Og Belotti er 80-rate, da. Dette tror jeg en spiller faktisk som jeg kommer til å gjøre et approach på, nemlig Randall Kolo Moani. Så jeg får ikke kjøpt han heller. Ah, come on. Noen meldte Memphis. Han har akkurat joinet Atletico, så får ikke gjort stort. Dette skal ikke være lett, ass, boys. Så har vi Simons, er jo en spiller mange har kommentert. Han er jo veldig fleksibel, kan spille cam, striker, right winger. Problemet er at vi heller ikke kan signere han, for han akkurat har joinet PSV. Den er skjært, den her, ass. Men, den mannen her, Hosem Awar, cam, LMCM, fleksibel som fy. Tydeligvis også, ut fra det noen har sagt meg at den er linket inn også. Så jeg tror faktisk den første signeringen vi kommer til å gjøre er Awar. Bank i bordet. Men samtidig synes jeg er veldig kult på han her, Alexis McAllister, boys. Han er på utgående kontrakt, ut fra det jeg forstår, og vi kan få han for så cirka 30 millioner euro. Det er dritmye coins. Penger. Det er nesten halve budsjettet vårt. Og vi har 6 signeringer maks. Så jeg er veldig usikker. Awar til 28, kanskje? Eller McAllister til 30? Fader, altså, her kommer det til å bli vanskelig. Sibir, han tok blant annet å foreslå han her, da videre fra Tesi. 31 millioner euro for han også, boys. Det er Valgar, altså, som er ille. Jeremy Pino. 40! Yo, yo, yo! Dette er ikke lett, ass. Allan Varela, 20 millioner euro. Kanskje han er den vi skal gå for, fra Boca Juniors. Justin Timber, ut fra det jeg forstår, kanskje på utgående kontrakt. Robin Lennoman, kanskje den vi skal hente inn. Det er liksom det vi har, da. Vi må ta og signere én spiller i løpet av dagens episode, men det er vanskelig, det er dilemmaet vårt, men vi kun kan signere 6 spillere. Og vi har ikke supermye cash, heller. Og tydeligvis så er det ganske mye de krever for de spillerne vi har blitt linket inn med. Jeg har dekning på høyrevingen. Jeg har kind of dekning på venstrevingen. Jeg har dekning på LM. Jeg har dekning på RM. Midtbane er vi også godt dekt. Med Vinaldo, Matic, Kamara. Belotti, Shmurodov. Han prøver å bekvitte oss med. Zalewski kan spille der. Vi har Belotti som ekstra spiss. Solbakken. Det er kanskje Wilfried Zaha, ass. Ok, det er klink at vi trenger stopper. Timber. Det er klassekar, da. Kan spille også right back in case. Men den krever kun 28 millioner euro for Robin Lenormand. Ok, jeg jobber med meg inn for min første signering. Og kanskje jeg er idiot. Mourinho, du må ta deg ytterjakka. Datro, 4-star skills, 4-star weak. 75 overall. Nei, hva faen er det jeg gjør?
gjør for han er tidlig Molde-spiller. Johan, hva du driver med? Fy fader, jeg er en hypocrite. Vi får se om han sier ja. Jeg håper det skal si nei nå. Er jeg idiot som bruker en signering på å låne din datter? Jeg tror det. Eller skal han telles? Kommenter om den telles, den låneomgangen. Nei, kjør trening. Ok, vi har signert en spiller, boys. Datter for faen is a Roma player. Tidligere Molde-spiller. Kan jeg bare prøve å late som ikke det egentlig har skjedd? Datter for faen er Mourinhos svar på Didier Drogba. Ja, det er det jeg skal tenke. Et dårlig lån med datter for faen i R-box. Vår første signering. Jeg vet ikke, her må dere arrestere meg. Er lånesigneringen der med på 1 av 6 signeringer? I så fall, fuck. Ah, det er synd at jeg ikke har med meg Drogba-drakta mi, for Drogba startet jo med drakta med 15 i Chelsea under Mourinho tilbake til 2003-2004. Men vi har gitt i hvert fall datter for faen av drakta med 15 i Roma. Drogba, let's go, bro. Ok, cool. Jeg vet ikke hva jeg har skjøtet meg selv i foten angående denne datterovergangen. Men vi er ikke ferdig. Vi trenger stopper. Vi må ha stopper, faktisk. Mange er sikkert jævlig uenige, men jeg kommer til å gå for Robin Le Norman. Og det er fordi, trolig, at han er vesentlig mye billigere enn Timber. Nei, vet du, jeg går for Timber. 41 millioner euro er blitt godkjent. Den jakka er montar, ass. På Justin Timber. Pasta for huet hans. 5-årskontrakt. 3-årskontrakt. Ikke sant, der har vi de. 4-årskontrakt. Ok, ladies and gentlebuds. Signering 2. 41 millioner euro. 60.000 i uka. Justin Timber. Det er en monster-signering. Justin Timber kommer til å være en goat for oss. Det er jeg overbevist på. Vi får faktisk en B fra styret angående denne Justin Timber. Så det er jo chilleren. Jeg har et nytt dilemma overfor meg. Det er hvilken av stopperne som kommer til å vike. Smalling er 32 år. Men den med best rating. Mancini, 26 år. Ibanez like. Ikke er best, så derfor tror jeg at Smalling... Ah, det er sjukt det, ass! Nei, vet du hva, jeg tar Mancini. Smalling, Timber, Ibanez blir stoppertrioen min. Er du enig? Kommenter. Og er du enig i noen som kommenterer? Upvolten. Kommer nok til å se litt mer på det her i løpet av høsten, angående akademidelen. Hvis du har noen gode råd her, så gjerne kommenter det. Jeg tar alle råd imot med åpne armer. Vurderer å kaste en spider ned til Brasil eller Sør-Amerika for å finne deg nye Messi. Det har vært en gøy story. Drakt nummer 13 fikk du Timber. Velkommen så mye til Roma. For faen, det er ikke engang plass på benken engang. Jeg kommer til å gjøre sånn her forresten. Han må ha solbakken din der. Solbakken er bedre rating enn Zalewski. For faen, jeg har plass på benken. Sånn, ferdig. Tammy på en 4-star skill. Og hvordan gjør vi det? Hvordan i all verden får Tammy på en 4-star skill da? Yo, jeg kan ikke gjøre Tammy bare på en 3-star skills, boys. Det er ikke bra, ass. Hvis det er slik at ikke Tammy kan bli mer enn 3-star skills her, da kommer jeg til å selge Tammy. Hæ? Mens jeg har da datteren, så kan jeg prøve å hjelpe deg til å bli bedre da. Boys, ærlig. Dette er jo helt krisen da. Til min datter får ikke 5-star skills. Hvordan gjør jeg det? Sånn gjør Olo kan jeg få opp til en 5-star skills. Dybal også vil ha opp på en 5-star skills faktisk. Solbakken på 5-star skills. Klink, wide winger. Ferdig. Zalewski vil jeg ha på 5-star skills. Han vil ha som en wide playmaker. Steike Timber, jeg er sexy i Roma-drakten, ass. Ok, 30 millioner euro jeg har igjen. Vi har gjort 2 av 6 signeringer. Vi har enda ikke hentet inn en spill over 30 år. Who the fuck is that gonna be? Hovedprioriteten på kommentarer i dag må være hvem 30-åring som ikke koster skjorta kan vi hente inn. Spiss har vi settled med. Vi har fått inn en stopper. Hvis det blir en skade, så har vi fucked igjen. Kanskje stopper. Kanskje midtmannsspiller. Dere må bare kommentere. Helst ikke. Vi er i pengetrøbbel, og derfor nå alle gode ting er 17 på denne smorodoroven. Nå har vi fått bud fra Belgia. Vi aksepterer alt vi, for vi trenger coins. Jeg er jævlig usikker på om det var riktig å leie inn for faen. Jeg håper det. Greit. Ok, jeg lagde en litt sånn pre-season 11. Det er jo der man kan teste ut spillere. Da skal både Fofana, Shmodoroven og Belotti få lov til å vise seg. Blant annet Solbakken skal få spille på høyrevingen der. Zalewski på venstre. Mancini, Smalling, Timber, Trojkan som stopper det. Så får vi se da hvordan den greia der funker. Oh, Chelsea da. Keylor Navas. Da. Yo, det må være Europas mest solideste keeper-trio det da. Kepa, Mendy og nå Navas. What the actual. Mer bud på Shmodoroven. Og nå, Al-Hilal, kom igjen! Jeg trenger å få bekvitt Shmodoroven nå. Han er krise. Sigma Johans. Ok. Hei du. Sterk overgang. Apropos Real Madrid, den driver jeg nå og redigerer. Så forhåpentligvis så klarer jeg å lage den Roma-karrieren ikke så høyredigert som Real Madrid-greiene, men den tar litt tid fordi jeg vil ha den veldig kul. For det er en sesongavslutning. Det blir jævlig grov. Gleder dere. 15 likes. Jeg sa kanskje vi skal spille med Shmodoroven. Det skal vi ikke. Vi skal fryse den ut. Jeg spiller med Sagnolo. Shmodoroven, du kan ta den av volle. Vi tar Kamara inn også. Vi stiller en sånn vri med litt sånn pre-season-aktig lag. For faen har fått spille. Belotti får spille. Solbakken får spille. Tester vi ut varianten Mancini, Smalling, Timber nå. Hei! Vi begynner nå! Skåringer av Sagnolo og Pellegrini. Store gutta våre. Det er greit det. Men jeg tar den. Bra, boys. Ting skjer. 1.
Shmurdorov har igjen takket nei. Jeg hater han. Saha har fått interesse fra seg. City, det klarer ikke å konkurrere med oss. Og vi har fått et bud fra Napoli på Gianluca Mancini. Jeg kommer til å avslå det, fordi det som skjer er at hvis jeg godtar det, da må jeg igjen på stopperjakt. Og da må jeg bruke igjen en av mine signeringer på en stopper. Jeg sier nei. Men det ser ut som da at Saha boys ryker. Eiva. Lazio da. Podence. Lazio er jo hovedkonkurrenten vår. Dortmund. Jordan Tese. Ny kamp i denne preseason-cupen. Karstorpen får sjansen på høyre. Kristante i midten. Spinazzola på venstre. Abraham får en start. Med Belotti som hovedspiss. Sonjolo igjen. Som denne høyre-vingen-typen-aktig. Quicksim. Fyr! Woo! Gutta her i bra, ass! Atami da, med to kasser. Tre kasser! Timber med gold også. Bra gutta, krutt! Det liker jeg. Vi spiller bra, boys. Det som er så bra med preseason-cupen, det er gratis cash. Det trenger jeg. Shmurdorov har fått mer bud fra Saudi-Arabia. Al-Ittihadad, vær så god, vi godtar alt. Madi Kamara. Her tror jeg vi kan få lettjente penger. Portland Timbers, vi delegerer. Prøver oss på 12,5. Uavhengig av hva som skjer der, ikke kommer til å få overgangen i orden, på grunn av at det er en såpass dårlig liga. Ok. What the actual pip? 50 millioner euro på Nicolo Saniolo fra Napoli. De er lite frekke også, da. Hæ? Vet du hva? Det kommer jeg til å avslå. Den mannen her, vi kan ikke tenke kortsiktig. Ja, wow, 50 millioner euro potensielt inn. Boys, vi kan potensielt få over 100 millioner euro fra den karen her bare etter neste sesongen. Vi skal dyrke han, boys. Stygge Napoli, ass. Driver og selger med at han spiller Champions League og sånt, hæ? Gjør de det? Tror ikke det. Vi spiller Conference League. Det vil heller ikke. Vi spiller Europa League. Den kan vi faktisk vinne, ass. Den må vi satse på. Ok, siste motstander. Vi har 6 poeng. Vi gir muligheten til Selik. Vi gir muligheten til Kamara. Vi gir muligheten til Bove. Inja skal få muligheten. Dybala skal få en start nå. Solbakken på høyre der. Fofana får spilt. Og så blir det nå Ibanez, Smalling og Mancini. Og så Sviar kan få spille også. Ok, da er vi der. Quicksim. 3-3. Woo! Å nei, Ibanez på skade. Inte kul. Det er deilig å si at Dybala skårer, og Pellegrini. Pellegrini er grov, da. Han kommer til å være goat for oss. Men ok, boys. 3-3 seier i preseason cup. Tror ikke jeg trenger å spille noen 12 kamper i denne sesongen her, da. Men Ibanez på skade. 2 uker. Det har ikke jeg tid til nå, merker jeg. Jeg har fått en ekstra million euro, med tanke på at vi gjør det bra i denne preseason-cupen. Det liker jeg. Ok, endelig! Nå tror jeg vi faktisk kan få solgt Shmurdorov-en. Ikke fra Genk, men fra Torino. Endelig en klubb fra litt bedre liga enn dere Jalla-grannene vi har fått fra til nå. Men Shmurdorov-en, nå har du muligheten. Kom igjen, mann, din dust. Hey! Yes! Get it in! Dagens episodens beste øydepunkt er Shmurdorov! Mourinho, du må ta deg litt, ass. Sånn seriøst, dem er faktisk å fikse. Litt irriterende, faktisk. Men get out of here! Sorry, der ble jeg bare litt gassed. Han har garantert stukket til Torino. Lett, ja, visste det. Jeg visste det. Han der! Wanker! Ja, sorry. Ja, nettopp. Excellentier, I know, bro. 6 millioner euro som kommer jævlig godt med. Drakte med 22 i CS-serien. Ja, din dust. Den kampen må jeg spille personlig. Altså, kverken, liksom. Åh, kom igjen, da. Så lei den treningen. Det er verste med å starte en ny karriere, boys. Trening. Jeg tror det er grevlig viktig at sharpnessen er høy, altså, når jeg skal simme som en kampen jeg skal gjøre i år. Boys, vi har signert 2 signeringer. Jeg har kanskje Megadon som har brukt 1 signering på et lån på datter og for faen nå, men vi har 39 millioner euro, det er ikke mye coins. Jeg føler at elleveren vår er ganske bra nå. Husk, vi har gjort 2 av 6 signeringer, og jeg har kanskje Megadon som brukte 1 signeringen min på et lån. Men vi må ha en 30-åring. Det blir det store spørsmålet til hva vi gjør i morgen. Hvem som ikke koster skjorta 30 år? What shall we do drunk on? Sailor, I don't know. Kommenter. Kommenter til det blir blå i trynet, så snakkes vi overmorgen når jeg har fått lese kommentarene og lage en ny episode. Ah! Ses.